Og så helt øverst i hjørnet her så har vi et lite alkoholrom med masse voksenbrus. Og sugerør! Det er til med sugerør også! Ikke pappsugerør! Herregud! Miljøsvin! GTA 5 har kommet ut på en helt ny DLC, og folkens, fy flate, jeg er så freakings hype på denne DLC-en her, som da heter The Contract, og det er den vi skal ta og sjekke ut i denne videoen her. Vi får selvfølgelig møte ingen andre ringere enn Franklin freaking Clinton, og selvfølgelig Hun Chop, og det gleder meg virkelig masse til, som du sikkert forstår. Altså, hvis du særlig ikke forstår det nå, så vil jeg virkelig ikke, altså, fy flate, ass. Men YouTube forteller meg det at det er 60% av dere som ikke abonnerer på min kanal, og det er særlig et veldig, veldig dårlig valg, så husk å abonnere på kanalen, ta oss til den eneste gang, og husk å legge en stor tommel opp på videoen, og kommenter under i kommentarfeltet på hva er det du ønsker å se videre på kanalen. Så da gjenstår det å si, koste deg utrolig masse med videoen. Så vi har kommet oss in-game her, og jeg står bare og nyter utsikten egentlig av selve Los Santos her nå. Så vi skal da også sette oss inn i stormenbiler. Vi må selvfølgelig ta med oss stormenbiler til den nye plassen som vi skal ta oss og kjøpe. Men vi må jo selvfølgelig ta og kjøpe det før vi kan ta oss og dra dit. Så da bare åpner vi telefonen. Veldig enkelt, veldig greit her nå. Gå på internettet og på Dynasty 8 Executive. Så kan vi ta og kjøpe det agencyet som vi har helt øverst her, ettersett om det er veldig fint. This luxurious office space in Galileo House offers splendid views of shameless commercialism at its finest. You know you made it when you made it side by side with Queenstadt. Altså seriøst, altså er ikke det mulig å lage noe bedre navn som i alle fall er litt mer fengende enn Galileo og Queenstadt. Altså seriøst, kan ikke det være litt sånn mer sånn common sense da, for eksempel Stonewood, for eksempel. Noe litt mer eksklusivt, eller kanskje Hollywood, eller Winewood, eller på hva enn jeg i hvert fall ønsker å kalle det. Art, power and money, pop and hype, loyalty and respect. Jeg synes denne var det feteste. Power and money, så vi tar bare og kjører på med den. Floral, marble, her har vi wallpaper, så vi skal ta oss og dekorere litt. Og da tenker jeg egentlig at denne var jævlig fett, egentlig. Tilted, organic og royal. Altså, jeg tenker at vi selvfølgelig må ta oss og kjøre på med en royalen, men jeg synes seriøst organic var litt mer fetere. Jeg digget den. Highlight, her har vi en mulighet til å sitte noe bakgrunn, tror jeg. Og da tenker jeg vi kjører på en grån. Ikke sånn alt for mørk og ikke sånn alt for lys heller. Skulle gjerne vært stormen blå, men det var det ikke. Armory, det må vi selvfølgelig ha. Accommodation, you know the drill, work, sleep, get rich, repeat. Selvfølgelig vet jeg det. Altså, hvem tror det, ja? Herregud. Jeg tenker jeg en dritt på YouTube, selvfølgelig skal jeg gjøre det, Geta. Så det er garantert en sånn business lounge på et eller annet metode, et eller annet måte. Vehicle workshop, selvfølgelig. Vi skal ta oss og kjøre på ned, og da blir totalkostnaden på 5,1 millioner. Å fy flate, jeg drar meg i rasteplattene. Alright. Skal du klikke på kjøp, folkens? Skal du klikke på kjøp? Let's freaking go! Nei, ok, vent deg. Vi prøver det. Let's freaking go! Og der har vi kjøpt det. Visit your agency to meet your business partner and access security contract as VIP, CEO or MC president. Alright, let's go, folkens. Let's go. Da tar vi bare stormbiler og kjører på. Bare ta klampen i bånd her nå. Og får oss fort som bare det rette agencyet. Så får vi selvfølgelig møte våres main man. Og det er selvfølgelig Franklin Clinton da. Så nå sitter jeg jo her med store forventninger til dere DLC-pakkene her nå. Nå kommer jeg jo rett utenfor mitt nye agency her nå. Og det er svært, altså. Det er seriøst stort. Men vi får overse. Kan vi ta og også kjøre inn? Må vi ta og gå inn? Her selvfølgelig er det en annen person nå, men en ny bil. Alright. Men vi har en ny garasje. Fett. Da tar vi bare og kjører inn her nå. Og så ser vi på hva den DLC-en her har å bjude på. Og det var rett inn i garasjen da. Og her er to biler. De her er jo ikke mine igjen, nevne. Fikk få med en bil, kanskje? Få med to biler? Ok, kanskje vi fikk med to biler? Vi får ta oss og gå opp, kanskje? Se om det er noen muligheter for å komme seg opp her. Ah, yeah. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Og nå gleder jeg meg. Hey, just hold it for a second, please. Boss, you gotta visit him. Bare for å si det, veldig enkelt og forklart, hvis du ønsker å skippe dere cutscene her, så kan du ta og gå under, for der har du kapitlet, og så ser du på hvor det står liksom at du på en måte skipper hele cutscene her, for hvis du ikke bryr deg om cutscene, så trenger du ikke å se på det. Hey, what's cracking? So what you think about all this? Franklin er blitt gammel, ass. Franklin er blitt old. You put the bread down, shit, you can own it. I'm the manager. Franklin Clinton, dog. And that over there is my old ass homie Chop.
Shit, he don't get around to old as homie chop. Everybody I asked about setting this thing up, they all pointed straight at you. Jeg begynte å dra på årene hans, Franklin, hæ? Det er et kjopp også. Begynte å bli gammel. Begynte å bli et fossil. Levende fossil, han er som en dinosaur, jo. You know, like the kid might stole a car, or they might owe money to the wrong fucking people, or their wife might be screwing the tennis coach. But guess what? My homies can help him with all that. Now this here, this is your office. I'm gonna get all these jobs for us, and they gonna show up on this computer right here. It'll be small fry at first, but one big client, man. One A-list name, and we straight. Hey, that's our hacker right there, Imani. She works up on the operation floor where all the high-tech shit at. Oh, shit. Hey, Imani. Banya during us. Banya kord. Nei, men digger det, altså. Det her er fett. Det her er fett, altså. Jeg liker induksjon. Fett. Han driver et VIP-agency for the big people som ikke vet på hvordan de skal håndtere problemet sine. I'm the one who called that pimp. Put him up on everything, dog. And you motherfuckers got the nerve to cut me out? Well, I got two words for y'all. Finders, motherfucking feet. That's right, I'm gonna sue y'all ass. Matter of fact, I'm gonna blast y'all asses out on Snapmatic. Where my phone? Man, hold on, dog. Man, I was gonna look out for you. Chill out, all right? Shit, I got something here. Dog, come on. Nah, put that shit away. I'm part of San Andreas' budding cannabis scene. I remember this dude when he was broke as fuck. Could barely get a motherfucking coach seat. Now all of a sudden, eating grapes in the cockpit with the captain. Look at you. And you, I ain't even finna go in on your dog ass, cause you know what's happening, but I ain't tripping. Cause now, it's LD's turn to come up. How's that for a sample? Nei! Er det blomster? Okay, I see you. Er det brusepulver, eller er det blomster? Har du rappet blomster fra fabrikken min, din tulling her? Har du rappet blomster fra fabrikken min, eller har du en egen? Nice young lady with the profitable posterior right there. Nigga, that's Imani. That's Pearly, nigga, the homegirl's daughter. She handle all our hacker type shit. Ooh, that's Pearly daughter, I should have known. She hacking this shit too? I ain't even know they had a computer. Damn, I feel old. Tell me about it. You get going on those jobs, I'm gonna go work on this big client for us, all right? Wait. You mean big client like Tony McTony? Come on, man. Tell me you got Tony McTony. See if Tony McTony will post my weed on his page, man. You got me, Frank? Come on, man. Whatever I got going, man, you got going. So I'm gonna look out for you. Hey, I'll be in my office. You keep doing what you're doing. Man, he be lying like a motherfucker. Anyway, though, now look at you. Om det er en ting da, som jeg kan si for real, liksom. Jeg digger stilen til Franklin, men seriøst faen av nye sko. Du kan ikke gå i sånne slappe joggesko som dere der. Altså, du må seriøst få pimpet til skoene. Men fett, da har vi i hvert fall kommet oss in-game. Her ser det ut som jeg ble en eneste om, men det ble jeg overhovedet ikke. Log in til off-computer to access the network and begin a security contract as we blablabla. Ok, men jeg tenker at vi kan jo egentlig ta oss og explore litt av denne plassen her. Altså, selvfølgelig, hele skiten er jo mitt og Franklin sitt. Og vi har selvfølgelig, folkens, sikkert bra. Vi har selvfølgelig Stormen Gang Crew-merket her i bordet. Nydelig, hæ? Fantastisk. Kan vi se på TV? Nei. Kan vi se på TV i vårt eget kontor? Det er dårlig, ass. Det er dårlig. Og der, se der. Der har vi rumpehullet til kjopp. Passe deg til å stekke de fingrene langt oppi, så der sola aldri skinner på deg. Ok, så første asjen, enkelt og greit. Liten launch. Har en agent her, ok. Så er det Franklin, selvfølgelig, som er inn her. Franklin, chop. Der hadde vi med lysere stemmen, da hadde egentlig introduksjonen. Alright, sweet. Vi kan ikke gå inn her, kan vi? Nei, da har vi selvfølgelig en etasje nummer 3 her. Den tredje etasje, ja. Alright, det er faktisk veldig sykt. Det er faktisk veldig, veldig sykt, jo. Og her sitter Lamar, vet du hva det heter? Er det en auskritt, ass. Hva har vi inn her, da? Hva har vi inn her? Her har vi, ok, her har vi dere loungen, denne greia. Her har vi garasje. Nei, hva mener jeg? Åh, hva da? Heisen. Fett. Litt i kjøkken her også. Nydelig. TV her som vi garantert ikke får lov til å skru på. Veldig greit. Pytteklær. Aha. Og så har vi sikkert bade. Easy. Og så har vi garantert senga her. Det har vi. Fett, ass. Dope. Veldig, veldig dope. Jeg liker det her. Jeg synes det er veldig, veldig stilig.
Det synes jeg er veldig, veldig kult. Skifolk og biler som forsvinner og legger og det. Folk som springer ut i veien som er redd, og så forsvinner de før noen forsvinner. Nå forsvinner sikkert. Garantert. Eller kanskje ikke. Eneste person som ikke forsvinner. Og så helt øverst hjørnet her, så har vi et lite alkoholrom med masse voksenbrus. Og sugerør! Det er til med sugerør også! Ikke pappsugerør! Herregud! Miljøsvin! Og her kan vi også... Jeg vet ikke hva det her er, for da er det grassplant... Nei, potterplante. Noen slag. Noen light ved siden av. Ok, kanskje det er mye... Ok, kanskje det kan ha opp en... Jeg vet ikke, noe telys kanskje oppi her? Jeg vet ikke. Og så kan vi gå inn her. På selvfølgelig, the armory. This is your private armory. Here you can purchase weapons and equipment at an exclusive discount. Alright, sweet. Dope. Og det var ikke samme fyren. Request officer view a selection of MK2 upgrades. The gun locker will allow you to customize weapon loadout. Holding tab or ever show current weapon selection. Alright. Dope. Så det ser jo egentlig mer eller mindre ut som vi har faktisk muligheten til å kjøpe absolutt alt der. Hvis jeg kan ta med alt dette her nå, så kan jeg kjøpe meg noe mer armor. Da må vi ta og snakke med han, var ikke sånn det var? Nei, svarte ser her. Åh, gloss her da. Jeg visste da. Ikke stryk meg, hæ? Ikke stryk meg. Ok, body armor. Det trenger jeg. Super heavy. Det er veldig, ja, det er veldig altså. Kjør på, hæ? Åh, faktisk litt billigere også. Jeg har faktisk litt denne billigere. Hele 15 kroner. Helt sjukt. Ok, så forløpig så er det her faktisk veldig, veldig nice. Jeg digger det. Det eneste jeg på en måte kjøper det her for egentlig er jo mer eller mindre for the armory. Det er ikke så veldig mye annet. Men jeg er faktisk super stoked. Jeg gleder meg ekstremt masse til å teste ut på hva dere kontraktene er her som vi kan ta og så gjør. Men vi kan ta og sette oss ned i stolen her nå. Og så kjører vi på med å lunsje en contract med en eneste gang. For jeg er så stoked på å se på hva det her er her. Jeg er så freaking stoked på det. Franklin will touch about the VIP-line soon. Vi har en security contract. Og så må vi vente på at Franklin snakker. Selvfølgelig, som alltid. Så vi har to kontrakter her nå. Det er en security contract, og så har vi en VIP-contract. VIP-contract kan vi ikke ta oss og gjøre akkurat nå, men vi kan ta oss og gjøre security contract, og da har vi rescue operation, gang termination og liquidize assets. Jeg tenker at vi skal ta oss og kjøre på med en gang termination, for da skal vi ta ut en gjeng, og som dere sikkert ser her nå, her får 35.000 for, her får 36, og her får 37. Så jeg kjører på med hvert fall med en gang termination, som også høres mye mer spennende og mye mer artigere ut enn det vanlige. Og vi har faktisk en gratis agency super villito. Ok, jeg prøver den. Jeg tar totalt voltarusen min, men det er akkurat det samme. Det er faktisk akkurat det samme. Dope. Ok, så får vi egentlig bare ta oss og bellet dit vi skal. Og hvor det er han? Det er et veldig, veldig godt spørsmål, sånn at det ikke har dukket opp ennå. Men Franklin Inge. Så får vi se. Og da skal vi til Abandoned Motel. Ok. Og hvem er det som kødder her? Hvem er det som er på kødde nå? Vi får ta den som er på kødde. Vi får ta den som er på stuke. Men det er det. Vi skal opp med motellet som er her. Og her ser det ut som det er faktisk en god del folk her også. Alright. Så det er såpass, ja. Aha, vi har tre biler her. Alright, dope. Da får vi egentlig bare ta oss og lande helikopter her, så får vi bare bi oss på å komme oss inn. Ja, jeg er ikke så veldig flink til å fly helikopter, men det skjer... Ja, det... Dere ser sikkert at jeg er ikke så veldig flink til å kjøre helikopter. Beklager. Ok, hva vi skal ta oss gjøre her nå? Hvor mange er det her? Da er spørsmålet, skal vi gå inn helt crazy motherfucking shit, liksom? Eller skal vi gå bare inn litt smågæren? Jeg tenker at vi egentlig starter alt det her egentlig med å si Happy Hanukkah, sånn som her. Vi skal egentlig ta ut alt sammen, tenker jeg også. Da har det ikke så veldig mye å si. Kan vi gjøre litt av en nødreggelse. Sånn som dette her. Og så bytter vi til Widowmakeren. Skjer jo ikke noen som helst her da. Skjer jo ingenting egentlig. Ja, nå ble jo jeg bare beskutt her. Nå kommer det jo, så er det zoomies her også. Flytt dere nå. Jeg skjønner at dere er keen på å ta meg ut her, ass. Det skjønner jeg virkelig. Men det skjer jo ingen da, akkurat. Det er jo mørkt i tillegg også. Ok, kom inn til veggen her da. Nå kommer det jo folk også, vet du. Jeg har jo litt liv igjen. Oh, god damn. Ned med dere. Ikke stille grupp. Kanskje det lurer meg for meg å dra andre veien her. Kanskje det er mye mer lurer for meg å dra andre veien. Og samtidig så kan jeg også ta på meg litt body armor. Ettersom at jeg ble veldig, veldig lav veldig fort her. Er det noen her da, tror du? Her er jeg, vet du. Ok, jeg tok på nett med en heavy armor. Jeg døde av to skudd, ja. Jeg døde av to skudd med den heavy armoren. Å, fy flate.
Ja, det er sjukt. Da kan du gå ut. Og så har vi deg ut. Hva er svarteste herje for noe, hæ? Hva i svarteste herje for noe? Altså, jeg så jo for meg noe mye mer enkle enn denne skiten her. Snacks har vi det. Ja, ja, vi har litt randet. Litt randet av det. Kom hit nå. Kom til Fredrik, jeg. Kom til Fredrik. Au. Det så du, vet du. De gjemmer jo seg, vet du. Det er ikke rart at det blir mer vanskelig for min del, da. Da er det jo overhovedet ikke vanskelig at det blir mer vanskelig, da, ass. Ok, body armor. Super heavy body armor. Let's freaking go. Har vi en tid her? Snakkes da. Irriterer meg at de har shotgun, ass. Det irriterer meg som bare at de faktisk har shotgun. You eliminated a captain. Ja, fett. Men det irriterer meg at de står så close og har shotgun, ass. Det irriterer meg. Så kan jeg bare ta og smelle av en liten RPG bort dit, da, her. Gjør det der. Og gjør det der. Og så selvfølgelig så kommer det en eller annen hit, da, ja. Kom hit nå. Kom hit, da. Snakkes. Her ned. Hvor er det siste personen som jeg skal ta ut av, da? Der har vi en nå. Kan jeg sende av gårde en bort hit, kanskje? Bare si hei til deg. Og så, hvor har vi... Neste, har vi en close. Er det en close her nå? Eller er det en som er på helt andre siden her? Kom igjen da! Jeg er veldig usikker på hvor den er. Det, vi har en kaptein som remaining her nå, men hvor han har blitt av, det er jeg faktisk veldig usikker på. Å, her er Jumpa! Nei, ingen her! Kom igjen da! Bestemor Skogmus! Hvor står han da? Der står du selvfølgelig. Du må være den siste mannen her. Eller kanskje du er siste mannen, du som er helt inne her. Håper du er siste mannen, ass. Håper du er siste mannen. Tusen hjertelig. Ut med deg, hæ? Ut med deg. Sweet. You eliminated a captain, så det var akkurat den. Det var den siste igjen. Og så har vi en spiller selvfølgelig igjen som lurer seg denne passen her, hæ? Hei på deg. Prøv ikke å gå i flammen her nå, og så skal vi ta altså leave the area. Ja, men det skal vi klare. Det skal ikke være så vanskelig. Altså, nå har jeg jo tatt oss og ødelagt absolutt alt som er her, da. Så, men vi skal klare å stikke av. Det skal vi klare. Forbi deg. Tusen hjertelig. Grazie, Emilie. Det var... Ja, det var ikke så voldsomt vanskelig, egentlig. Nei, virkelig ikke. Det var ikke noe vanskelig i det hele tatt. Altså, det var irriterende at de var litt bedre enn botsene enn på en måte de vanligvis bruker bare. Men jeg synes det er veldig greit, og egentlig for de botsene er ganske dårlige. Som regel så er de så... De er så dårlige i absolutt alle spill. Altså, det er nesten flaut hvor dårlige de er. De gir jo ikke noen utfordringer i det hele tatt eller, så det er faktisk litt greit at de er litt mer utfordrende, for å være helt ærlig. Men om det er en ting som vi ikke har gjort enda, så er det å sjekke ut garasjen på hvordan den er. Vi så litt avhengig på starten her nå, men jeg var veldig usikker på om det var min, eller om det var noen andre sin. Det så kanskje ut som om jeg fikk også noen biler, men vi får å få se. Akkurat nå så har jeg kommet ut av heisen her nå, og vi tar jo bare en liten rask titt her nå. Og ja, vi har faktisk en bil som er her, og det er den bilen her. Vi har også vår vehicle workshop som vi har her nå, så vi kan jo egentlig bare ta oss og hoppe inn i den bilen her nå, og se på hva slags oppgraderinger er det vi har muligheten til å gi den. Kjører vi egentlig bare på her nå, har vi muligheten til å få en liten sånn upgrading-greie. Trykker på G kanskje, på Q. Eller kanskje det ikke har startet enda. Så trykker jeg på W, så vi kjører fremover, så kommer vi vel dit. Ikke sant. Ikke sant, jeg. Ikke sant. Men i alle fall, da gjenstår det for meg å si tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Hvis du likte den, så er det gjerne å legge en stor tommel opp på videoen. Det hjelper meg utrolig masse. Kommenter også under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se videre på kanalen. Og sist men ikke minst, husk å abonnere på kanalen og gjør det med en eneste gang. Så går du til glipp av den morra og den underholdningen som jeg legger ut. Tusen takk for å se på videoen. Ha en fantastisk fin av videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Ok, ha det godt da.